Unnskyld hvis du hører familien min om at jeg har bjeffer. Alle de der. Fordi jeg merker vi fire jenter, så når vi alle skal til stranden,
Og så ja, det kom med sånn her. Dette var til den der gule, og dette var til den blå. Jeg sparer til på dette her, jeg. Troende, du vet aldri. Jeg også sånn veldig kreativ, jeg lager noen ting helt til ASMR. Så. Tiny miracles. Tiny miracles. Tiny miracles beach bag. Så, ja, hele grunnen. Dette liksom min forever, og det kommer til å være min forever. For jeg bare elsker den så mye. Body cream fra Rituals. Den beste jeg noen gang har prøvd. Rituals. Jeg tror alle body creamene der bra, men akkurat denne lukten her sånn perfekt til meg. Så som det er rest i Tyrkia, så hadde jeg en type
Før egentlig jeg var liten, så skjønte jeg ikke hjem til Horsen. Når jeg ble litt eldre, så viser søsteren min. Søsteren min, Madeleine, viste meg butikken, og etter det så ble jeg bare, I'm a bit obsessed. Men ja, jeg elsker det.